Jeg så nettopp en video av Mustafas boksing på YouTube. Og for dere som ikke vet det, så er Mustafas boksing, eller Mustafa han er en boksetrener som har gjort det ganske stort på sosiale medier. Han har ikke så mange følgere på YouTube, men han er veldig, veldig stor på Instagram. Og jeg syns han er en trener som har veldig mange fine øvelser. Det virker som han er veldig bokselærer, og han kan veldig mye om sporten. Og videoene jeg så av han, var at han holdt pute for en av sine boksere. Og det som var veldig spesielt, var at Mustafa sjøl så en annen vei. Han så på kamera hele tiden. Og han som gikk på putene, hadde bind foran øynene sine, så han kunne ikke se noen ting. Allikevel så tok Mustafa liksom og ropte ut hver kommando til bokseren sin, og han liksom bare Én, uh, to, blokk, forsvarer to, tre. Så litt forskjellig sånn, slag og defensiv manøver. Og det, det så ganske elegant ut. Og poenget med videoen hans var bare at selv om du så bra ut på pute, så betyr det ikke at du kan vokse. For han viste at han kunne gjøre det med bind for øynene. Og i tillegg så fikk vi vite til slutt, slutten av videoen at uh, han hadde null amatørkamper. Han hadde sparra kanskje fem ganger i hele sitt liv. Så han kunne jo åpenbart ikke bokse. Det virker jo som han hadde, en fin grunn, hadde hatt en fin, grunnleggende innføring i bokseteknikk. Men han var jo ingen bokser. Så Og det fikk meg til å tenke litt videre. Og det er det faktum at det er veldig mange som må kalles boksetrener, men de er egentlig bare putetrener. Og Bare fordi at du kan holde pute, så betyr det ikke at du vet hvordan du skal trene en bokser riktig og gi bokseren det han trenger. Det at, I USA syns de de har en fin uh, spalting av det her. for Boksing er sånn uh, en old school idrett. Ofte er det gamle trenere. Sånn, og så har kanskje <trykk> proffbokseren uh, Treneren til proffbokseren er kanskje litt eldre. en eldre type liksom, og har ikke skuldre til å drive og holde pute, så da har du bare leid innenfor. Og han fyren har kanskje snakka med um, boksetreneren hans, og boksetreneren har sagt at ja, nå er det viktig at vi jobber på det her og det her og det her. Og så Og så finner de noen Finner de noe jeg Vet ikke Kombinasjoner eller En unnvikelse eller en spesiell bevegelse. Jeg sier at de jobber mot saltboss, så jobber de på liksom å Følge opp med hooken ett, altså høyre kryss Bare sånn. Ja. Sånne type ting. Så da er det på en måte Boksetreneren er for dels treneren, men putetreneren er bare ledd inn for å holde pute. Så han er ikke en boksetrener. Han gjør bare jobben sin for å holde pute. Og når du ser at eleven til Musafa kan gjøre det her med bind for øynene og aldri har bokset hele sitt liv og Mustafa ser en annen vei, så gjør jo ikke det han til en nødvendigvis til en bedre bokser å drive og, og gå på de i putene. Og uh, det her er litt komplisert, for jeg syns putetrening er en veldig fin uh, Veldig fin måte å øve inn ting på. Du har på en måte en trener som flytter seg hele tida. Har flyttet seg likt motstanderen din til å jobbe på det som er relevant for den motstanden du skal møte. og Du får terpa på det du behøver til kampen din. Så sånn sett er det veldig fint, men så, det er mange ting som Mange jobber på uh, sånn Metology på pute, som uh, Floyd Senior er veldig kjent for, som bare står sånn, står sånn her, og så kikker litt sånn, og så daler han da, bak ryggen og sånn, og, og ja, Jeg vil ikke kristisere det. Det er veldig fint for sin måte. Så jeg, jeg vet konseptet bak det. At du at du Drille inn spesifikke ting og automatisere det. Det blir muskelminner. Og hver gang du f.eks. Blokker, blokker med venstre når høyre kommer, så sa du 2-3-2, f.eks., og, og så fortsetter du på en måte. Men alt er jo koreografert. Og en, det viktigste å tenke på er at en boksekamp er ikke koreografert. Så man må på en måte freestyle litt liten her. Og Nei, jeg, jeg fikk bare sånn Videoen var liksom bare en sånn oppvekker på at oi Det er liksom, det er forskjell på det å kunne gå på pute og det å faktisk kunne bokse eller fighte. Og samtidig så er det forskjell på å være putetrener og boksetrener. De fleste boksetrenere holder pute, også, men det er mange som bare kan holde pute. Men nå kommer ringhjørnet, og, og så begynner kampen, og så funker kanskje ikke ting som det skal. Kanskje hver gang du jabber, så har høyre kryss over jabben din. Og så har ikke putetreneren riktig instruksjoner gitt til for å For å Få han til å slutte å kontre med høyre. Han vet kanskje ikke at ok, Kanskje han, han klarer å kontre med høyre fordi at du slipper venstre hver gang du jabber. Kanskje du må få han rett tilbake. Kanskje du du skal flytte hodet når Kanskje du skal flytte hodet slipper ut når du jabber. Kanskje du heller skal doble opp din jab, du ikke klarer kontoret. Kanskje du skal finte meg mer før du jabber? Sånne forskjellige typer ting. Og Det krever kunnskap og erfaring. Og det er noe du ikke lærer deg bare ved å gå pute. Så ved å um, bli en bedre bokser, så må du faktisk bokse. Ikke bare gå på pute. Og skal du bli en god boksetrener, så må du ha erfaring med det er en boksing Altså, ikke at du skal bokse, men du må instruere folk i boksing, i sparring, i kampsituasjoner. Ikke bare stå og holde ute, men uh, Vær en ledsager når bokseren din bokser og sparrer. Det er veldig viktig. Det er det som gjør deg til en god boksetrener. Ikke bare holde ute. Så Nei, jeg syns dette er et veldig interessant tema. Uh, Ta gjerne og Skriv i kommentarfeltet hva dere syns om det sølet. Er dere fan av sånn mythology-type putetrening? Jeg gjorde det litt søl, og jeg syns, det, jeg syns det er helt fint. altså Men jeg syns ikke at det er fint at man bare trener på det. Man må trene på å bokse òg, ikke bare gå på pute. Det kan se veldig fint ut, men prøv å gjøre det i ringen, da. Så uansett um, ta, altså, Legg igjen en kommentar. Del videoen videre. Uh, trykk 'abonner'. Husk for at du gjør det. Det er som sånn, det, sånn, altså, det, sånn, det øker litt etter litt etter hver video. Liksom. Men det er greit med litt fortgang, da, så ja. Det gjør meg en stor tjeneste om du abonnerer, så. Jeg pleier å si 'vi ses neste uke', men nå kommer de videoer hele tida her, så vi ses kanskje hvert øyeblikk.